Gratulerer til dere 238 studenter som har levert eksamen i flipped classroom. Nå trer våre sensorer til verks. Det Per Harald, det Espen og det Irina som nå har tre uker på seg til å vurdere oppgavene deres. Ferdig sensur skal være klar 14. juni. Og akkurat som forrige gang så finner dere karakterene på Studentweb den 14. juni, og så vil dere finne 14. juni eller et par dager senere, så vil dere få en formativ tilbakemelding med en begrunnelse av karakteren fra begge sensorene, og den kommer også denne gang i Canvas. Så kan det hende av en eller annen grunn, enten du ikke rakk å levere eksamen i tide, eller at du får ikke bestått på denne eksamen, da går det an å melde seg opp til ny utsatt eksamen. Og ny utsatt eksamen, den melder du deg på ved å skrive en mail til eksamen-halden@alfakrøllhioff.no og melder deg opp i eksamensmappe 1, som da er enten alle disse småoppgavene. Hvis det en av småoppgavene du får underkjent, så kan du levere på nytt igjen den du ikke fikk godkjent. Og det en frist for å levere den 1. august. Samme det med eksamensmappe 3, Flip Classroom, hvis du ikke rakk å levere den, eller fikk underkjent, så kan du levere eksamen på nytt igjen, melde deg opp på samme måte, og frist også der å levere på nytt igjen 1. august. Men merk også, fristen for å melde seg opp til begge disse to eksamene 20. juni. Så skal jeg komme med et sterkt personlig spørsmål fra meg til deg. Dette studiet jo litt annerledes enn andre studier, og derfor det veldig viktig for oss å få din tilbakemelding på hva du syns om dette studiet. Så jeg spør, vær så snill, kan du bruke litt tid på å fylle ut studentevalueringen på dette studiet? Sammen med denne filmen så får du en link til dette skjema som vi bruker til studentevaluering. Vi håper så mange som mulig av dere vil bruke litt tid og gi oss tilbakemelding på om vi har gjort en god eller dårlig jobb. Selvfølgelig så håper vi at de fleste av dere fornøyd med dette studiet. Kanskje du vil anbefale til en kollega eller venn. Da det sånn at IKT-MUK den har fleksibelt opptak fram til 1. oktober 2019. Og IKT-PedMUK den har fleksibelt opptak fra 1. desember 2019 til 1. februar 2020. Så du fornøyd? Spre gjerne ryktet om at du fornøyd, slik at vi får flere studenter i fremtiden. Da går dette kurset mot slutten. Da får jeg ønske deg en riktig god sommer, og så ses vi hverandre kanskje senere ved en senere anledning. Ha det bra!